En spennende app som innebygd i Apple-verden, det måleverktøyet. Måleverktøyet, det må først kalibreres i forhold til rommet, så det må flytte litt rundt og vise hvordan ting Og så går man nærmere, og så når man kommer inn til ting, så får man fram den lille prikken som dere ser midt på skjermen nå. Så hvis jeg trykker på plussen, så starter jeg målingen min. Og da kan jeg måle enten diagonalen på denne døra, eller jeg kan måle hvor høy den Hvis jeg går opp her, han er jo ikke helt å stole på. Jeg kan jo gjette på at han var 1,90, eller så det deler den her som faktisk ikke stemmer. Men han ganske så nøyaktig, men han trenger kalibrering på forhånd. En ting jeg nå kan gjøre er at jeg kan ta en bilde av det jeg har målt. Så trykker jeg på knappen ned til høyre, så får jeg et bilde av den her, og hvis jeg trykker på bildet, så kan jeg gå inn og redigere og tegne på denne skjermen med de forskjellige verktøyene, og peke for eksempel hvis det skulle vært noe sånt nå. En siste ting jeg vil vise, det at vi har også et vater. Så hvis jeg nå går til et eller annet sted, så vil jeg lure, dette bordet her i vater? Så kan jeg sette den på bordet, og jaggu var ikke bordet mitt i vater. Lite enkelt verktøy for at elevene skal gå på oppdagelse og måle forskjellige ting.